Det er torsdag 9. november. Velkommen til Dagsorden. Kongen har ikke gitt noen kondolanser til Israel etter terrorangrepet Hamas utførte den 7. oktober. Og det finnes det en helt spesiell årsak til, Christian. Ja, det var mange som stusset de første dagene etter Hamas terrorangrep mot Israel, fordi det ikke hadde kommet noen kondolanser fra Norge. Og både i sosiale medier og i våre egne kommentarfelter så synes man jo dette var litt pussy. Og spurte seg jo hva var grunnen, og det kunne Dagbladet avsløre i dag. Og det fortjenstfullt, altså kudos og all mulig ære til Dagbladet for den avsløringen. Det er da altså gått korrespondanse fra Utenriksdepartementet til Slottet om at kongen frarådes å kondolere etter Hamas-massakren. Dette her var altså den 9. oktober, to dager etter massakren. Og det er da også før Israel går militært inn i Gaza i noe særlig omfang. Og det er... Jeg vet ikke helt hva man skal si. Hoffet forsøker seg jo da med en bortforklaring, eller nei, det var UD som prøvde en bortforklaring, unnskyld. At man sier at nei, det er jo ikke sedvane at det er kongen som kondolerer når det er et eller annet politisk som gjør at det er mye tap av menneskeliv. Mens han gjerne kondolerer ved naturkatastrofer og ulykker og sånn som tar mange liv. Det er statsministeren eller utenriksministerens jobb å gjøre sånt hvis det har en politisk dimensjon. Så har man jo da anført at siden Israel-Hamas-konflikten har en sånn tung politisk dimensjon, så er det best om kongen avstår. Og det har kongen gjort. Altså, så dette her er jo en, skal vi si... En historie helt uten helter, da. Både de i utenriksdepartementet som tar dette initiativet, de er absolutt ingen helter, og kongen som føyer seg er jo heller ikke noen helt her. Det er leit å si det, men sånn er det. Unnskyld meg, jeg hoster litt her, men altså, det er jo interessant den forklaringen bortforklaringen UD kommer med. Når det er noe politisk, er det politisk terrorangrep de snakker om her da, eller hvordan henger det sammen? Ja, altså terror er jo politisk normalt. Det er jo fordi altså, noen begår politisk vold på stor skala, og da er det politisk, det sier seg selv. Men så poengterer jo Dagbladet helt korrekt at kongen har kondolert ved tidligere terrorangrep. Og så gir de eksempler på det, blant annet den massakren i Christchurch på New Zealand, hvor det var en terrorist som massakrerte mennesker i to moskéer. Kongen kondolerte. Så da har man jo et fantastisk ubehagelig spørsmål til kongehuset. Hvorfor er det riktig å kondolere når offrene er muslimer, og hvorfor er det galt å kondolere når offrene er jøder? Jeg synes dette her er fantastisk pinlig for Norge som land, rett og slett. Altså, hvordan i all verden skal israelske myndigheter se på dette her? De må jo bare trekke den konklusjonen at Norge er et av de mest antisemittiske landene i hele Europa, og dessverre en helt riktig konklusjon i så fall, og det er en stor skam. Ja, og det er vi, og det har vi jo vært ganske lenge, Christian. Altså, vi vet jo at både fylker og kommuner har gått inn for å boykotte varer fra Israel, blant annet. Og vi snakket så vidt om det i går, at flere Oslo-politikere ønsker å lyse opp rådhuset i Palestina-farger. Altså, det går helt overskaffet, og det er i denne, uansett hvordan man vender og vrir på det, i denne perioden, hvor da det er landesorg i Israel fordi mennesker regelrett har blitt slakta i sine egne hjem, og det ikke har skjedd så mye enda, altså sånn i forhold til Israel har ikke gått til noen motangrep eller
gjort noe, de prøver bare å hente sine døde borgere ut fra den situasjonen de ligger i. Så ja, de har jo da gått inn i Gaza for å ta ut Hamas-ledere, da. Så de er jo to. Jo, men nå snakker jeg om de to dagene hvor det ikke skjedde noen ting, ja, sånt. Ja, de to, ikke sant? Hvor da der går muslimer ut i gatene i alle storbyer i Europa og feirer. Og så kommer UD inn og sier at nei, vi gikk noen kondolanser til Israel. Altså... En ting som er bemerkelsesverdig, må jeg si, det er at altså Dagbladet er jo ikke normalt en avis som står til høyre. Altså den kan jo også av og til ha journalistikk som er pro-palestinsk, men her så virker Dagbladets politiske redaktør Lars Helle, han virker rett og slett rystet over det avisen selv har avslørt. Vi kan se et kort klipp fra Dagbladets egen video. Og helt til slutt, hva var din reaksjon når du først leste dette her i dag? Nei, jeg trodde nesten ikke det jeg leste. Det var nesten som ørene datt av at en helt vanlig handling fra Norge ble stoppet på den måten. Nei, så dette var vilt. Dette var vilt. Mm-hmm. Men det er jo dobbelt moral, eller dobbelt tenkning, som du sier, Christian, ute og går her. For hykleriet, det har vel kanskje aldri vært større, hva vet vel jeg. Det er i hvert fall mitt inntrykk. Og vi var så vidt innom det går også, at det er butikker i Oslo som ikke ønsker Israel-venner velkommen. Og det synes politiet er helt greit. Altså, politiet mener at det ikke er noe å reagere på. Politiadvokat Anders Briskodden sier at dersom en butikk nekter personer adgang på en slik måte som fremgår av plakaten, er det politiets vurdering at det ikke er straffbar diskriminering etter straffeloven 186, heter det i denne vurderingen. Men jeg synes å erindre, Christian, en sak fra noen år tilbake hvor det var en frisør som nektet hijaber inn i sin frisørsalong. Det ble ramaskrik. Det var diskriminerende, det. Men ja, det var det. Hvordan... Merete Hodne fikk jo gjennomgå etter noter, og det verste, altså det var jo et setup også, ikke sant? Da var det ikke i orden. Så der har du den samme dobbeltstandarden igjen, ikke sant? Hvis det går utover jøder, så er det greit. Går det utover muslimer, så er det ikke greit. Jeg synes jo også at politiets opptreden i denne butikksaken er spesielt skamfull, og jeg beklager å måtte si det, men jeg får assosiasjoner til deportasjonen av jødene under 2. verdenskrig. Da var norsk politi, velvillig assistenter for nazistene som skulle deportere jødene. Og jeg forstår veldig godt at det mosaiske trossamfunn nå ikke ønsker å være med på noen markering av Kristallnatten, fordi altså, de har rett og slett ikke noen forståelse hos det offisielle Norge. Jeg kan ikke se det på noen annen måte. Hvorfor skulle de ha det? Og jeg beklager hvis jeg må velge tilbake til kongen, men jeg må nesten gjøre det, fordi jeg får en assosiasjon til, som også gjelder 2. verdenskrig. En situasjon der kongen trosset regjeringen, og for de som ikke husker historien så godt, så var det sånn at Nazi-Tyskland invaderte Norge den 9. april 1940, og regjeringen og Stortinget la på flukt fra Oslo. Og de rømte først til Hamar, hvor det ble holdt et stortingsmøte, der regjeringen ba om avsked. Så ble de evakuert videre til Elverum, hvor det ble holdt et nytt møte, og der sier kong Haakon nei til at regjeringen skal gå av. Og noe senere så sier han nei en gang til, og da er han i Nybergsund, flyktet litt videre oppover Østerdalen. Det som har skjedd da er at den tyske utsendingen krever at kongen abdiserer.
og legger til rette da for en maktovertagelse fra Quisling-regjeringen. Og kongen sier nei en gang til, og må jo flykte fra tyskerne, som vi vet, og rømme til England. Så kong Haralds bestefar hadde da altså tilstrekkelig moralsk dømmekraft til å gå imot de, skal vi si, politiske rådene han fikk fra en regjering som var rede til å kaste kortene. Jeg synes ikke det utenriksdepartementet har gjort i denne saken her er så veldig mye mindre alvorlig. De har altså rett og slett valgt feil side i en viktig konflikt i vår tid. Ja, og den konflikten er jo da rett og slett terrororganisasjoner mot demokrati, som rent sett fra det høyere perspektiv. Og disse menneskene finnes også innenfor våre bymurer, eller våre landegrenser. Og vi ser jo hvilken vei høna sparker her, Christian. Men det er ikke bare Midtøsten-konflikten som er et problem i Norge. Vi har jo altså disse inntrengerne på Stortinget, som vi kaller politikere, og de tar seg godt til rette der. Nå vil jo SV øke skattene, Christian, fordi det skattes jo åpenbart ikke nok i Norge om dagen, og de vil øke da altså skatter og avgifter med 15 milliarder, men i realiteten så skal vi se her, så er det vel noe så nærmere det dobbelte, fordi at det har tilbakevirkende, ja, jeg finner ikke det så veldig raskt, men uansett, de vil øke skattene, og de kommer med en sånn helt absurd begrunnelse. De sier at det viktigste for oss i forhandlingene da, i forhold til budsjettet, er at kjøpekraften til folk må økes, og at forskjellene skal ned. Vi må kutte klimagassutslipp og omstille Norge. Ok. Finn fire feil. Du øker ikke kjøpekraften til folk med å sette opp skattene og avgiftene. Det, altså dette her er jo klassisk SV-politikk, og deres motivasjon er jo selvfølgelig at det er de rike som skal blø, ikke sant? Vi skal ta de rike, og så skal vanlige folk, lavtlønte og så videre, få bedre kjøpekraft. Men det er jo ikke sånn det fungerer. Ja, altså hvis du øker skattebyrden på samfunnet, og om du så tar fra de som har høyere lønn, så får ikke de som har lavere lønn noe bedre av den grunn. Det er helt elementær samfunnsøkonomi. Men SV har jo aldri skjønt samfunnsøkonomi. De har vel egentlig aldri helt gitt slipp på den essensielt kommunistiske omfordelingstanken. Men så knytter de dette her da også til klimapolitikk, selvfølgelig, som er den, ja, den er jo en av de største galskapene i vår tid. Altså man holder fast på disse klimamålene såkalt, som altså er norsk lov. Det er lovfestet at Norge skal nå disse målene, som alle med teknisk innsikt forstår er uoppnåelige. Men i denne hypnosen så går altså mesteparten av det politiske livet fremdeles rundt. Vi andre kan vel bare vente på at de våkner, jeg vet ikke. Ja, jeg vet ikke. Det er, altså her snakker vi om et parti som vil avvikle oljenæringen, og så er det da disse 15 milliardene pluss som skal gjøre opp for det, eller jeg vet ikke helt, det er ikke noen sånn forklaring her på det, men de mener jo det at de skal omfordele skattepengene bedre, sånn at de fattige har bedre råd. Og elementær samfunnsøkonomi, ja ok, greit, men saken her er vel det at det er jo ingen av disse pengene. For det første, de trenger ikke å skatte disse pengene. Den inntekten staten har, som de allerede har stukket og stjålet blodet til middelklassen for å få til, altså strømpriser og andre avgifter,
De har jo tjent seg søkka rike på det. Vi har jo en så vanvittig rik stat, Christian. Det vi har et problem med derimot, det er et enormt byråkrati som er helt unødvendig og som koster vanvittig mye penger. Og disse klimamålene som er lovfestet. Altså her har vi et stort hull som får penger. Det gir ingenting tilbake til folk. Det gjør ikke folk noe rikere eller noe bedre stilt på noen som helst måte. Det er smulene de kaller strømstøtte. De er bare for å holde massene i sjakk. Så vi ikke skal bli ekstra opprørte, at vi ikke blir så opprørte at vi tar til høygaflene, ikke sant? Men det er ingen, altså det der svada-politikken til SV, den gjør ingenting annet enn å gjøre livet vårt verre, som det meste av politikken på Stortinget gjør. Så, men Vedum sier jo at han vil ikke godta dette. Det er ikke bare SV som er skyldig her, det må vi jo understreke. Selvfølgelig ikke. Altså, det er hele Stortingspartiet. Det er veldig rart at nordmenn egentlig finner seg i det, fordi vi har et land som har veldig store inntekter fra salg av olje og gass fremfor alt, og så har da politikken bestemt at nei, men disse pengene de skal vi holde utenfor det vanlige regnskapet. De skal inn i et fond som vi skal bruke til å dekke fremtidige pensjonsavgifter, og det skal vi røre minst mulig av. Og det fondet skal investere i utlandet. Ok, det som da skjer er at du slutter å investere i ditt eget land og i din egen befolkning. Og du salter ned en kolossal finansformue i form av statsobligasjoner i verdens store økonomier, eierandeler i verdens store selskaper, eiendommer, faste eiendommer i verdens store byer. Alt sammen er jo selvfølgelig fantastisk komfortabel finansformue å ha for et land. Men hvis du har en finansformue av saudiarabisk dimensjon, så tar det seg veldig dårlig ut å presse sine egne borgere på en sånn måte at de flytter til Schweiz, de som er rike, eller de slutter å spise ordentlig mat, de som ikke er rike, eller de slutter å dra på ferie. Altså det er, jeg har veldig vanskelig for å forstå at folk finner seg i det. Altså hvis det hadde skjedd noe sånt her nede hvor jeg holder til, så er jeg sikker på at folk ville vært ute i gatene og protestert. Så nordmenn er åpenbart et veldig langmodig folkeslag, altså. Veldig langmodig folkeslag, men altså, det er jo køen til fattighuset, den øker jo. Vi har jo sett det helt siden utenlandskablene ble åpnet, så har jo det vært tilfelle at flere og flere trenger hjelp til å få ting til å gå rundt. Folk klarer ikke å betjene strømregningene sine. Nå så vi vel en sak fra NTB her, hvor en av tre, hvis jeg ikke husker, nesten en av tre er bekymret for at de ikke kan gi julegaver til barna. Nå er jo kanskje julegaver den mest trivielle utgiften som vi kan legge frem her, for det er mye annet som er av mye større alvorlighetsgrad, men det sier noe om hvordan landet ligger. Altså her kan vi ikke engang få et pust i bakken og glede våre egne barn, fordi det finnes rett og slett ikke økonomi til det, og det til tross for at vi har en så rik stat som det vi har. Jeg er enig med deg i at det er underlig at nordmenn ikke er mer forbanna, rett og slett, bare for å si det rett ut, fordi det er mangel på å være forbanna. Hvor gærent må det gå før nordmenn får nok? Ja, si det. Altså, én av tre, det tallet sjokkerte meg egentlig, men det bekrefter jo dette ordet som heter to tredjedelssamfunnet, som Norge er blitt, at to tredjedeler fremdeles har det rimelig greit finansielt, og en tredjedel har det ikke. Men en tredjedel av befolkningen, det kunne i en litt annen verden ha vært en formidabel politisk kraft. Men i øyeblikket så ser det ikke ut til at det er noen som ønsker å gi en stemme til den tredjedelen av befolkningen, som da blir mer marginalisert, mer utstøtt, mer stille. Altså det her snakker vi da om ganske formidable fattigdomsproblemer, mye større enn de var før, som vi da ikke hører noe om.
Altså, hvor er alle disse menneskene? Det er ingen som bryr seg om det. Og det er en tragedie. Altså, her kunne det være på sin plass. Altså, jeg mener, tenk på arbeiderbevegelsens fremvekst i Norge da, etter den fattigdommen som man hadde i Norge for 100 år siden, og mer enn det også. Det var jo da en politisk reaksjon som ga en stemme til de hordene av mennesker som hadde det dårlig. Nå virker det på meg som om vi er tilbake i det klassesamfunnet som fantes i Norge på 1800-tallet. Og det er ikke noen særlig flatterende attest. Altså. Så hva dette her kan da utløse politisk, det vet vi ikke. Det er jo ikke den samme armoden selvfølgelig nå som på 1800-tallet. Altså, det er jo de færreste som har utedo og sånn. Altså, det er jo en fattigdom som sikkert er lettere å bære nå enn den var i 1890, men likevel... Det skal jo ikke være sånn at folk ikke kan ha råd til å kjøpe julegaver til barna. Altså, jeg mener, det synes jeg er helt hjerteskjærende å tenke på. Eller julemiddag, eller betale strømregninger, eller kunne lage varme måltider gjennom vinteren, fordi at strømprisen er så høy. Det er jo det vi står ovenfor her, Christian, og da er det jo selvfølgelig kjempeflott og fint at majoriteten av disse pengene politikerne sløser går til klimatiltak som ikke betyr noen ting, gjør noen ting, eller er med på noe annet enn å ødelegge hele samfunnet. Og apropos det, så vi vet jo broren til Siv Jensen tok jo et slag for Freyr, dette selskapet som skulle bygge batterifabrikk i Mo i Rana. Det skulle skape så mange arbeidsplasser, det skulle bli så fint og flott, og det skulle drifte sammen vindpark, og den... Dette prosjektet ble vel lansert før jeg begynte å jobbe i Dokument. Så langt er det ingen batterifabrikk i Mo i Rana, og i dag så kunne NRK melde om at de kutter kraftig i denne batterisatsningen i Mo i Rana, fordi de skal nemlig heller flytte seg til USA, hvor de kan få mer penger enn de får av subsidier i Norge, kan få mer subsidier i USA. Så hva forteller det deg? Det forteller meg at Freyr er å sammenligne med en velferdsmigrant som kommer til Europa og ser seg om hvor er det vi har de beste sosiale støtteordningene. Ja, ok, det er i Tyskland og Sverige og Norge, da drar vi dit. Og lever fett på pengene til de dumme politikerne i det landet der. Det er det samme som skjer. Freyr er her en trygdesøkende velferdsmigrant som da lurer på, er det lettest å skaffe seg amerikanske eller norske velferdspenger? Du vet, det er jo ikke sånn at det ikke er arbeidsplasser, det er masse arbeidsplasser i Freyr. Som da er betalt av dumme investorers penger, og da gjerne offentlige. Det man kan lure på, det er jo hva de gjør alle sammen. Fordi, altså, hvordan kutter du en batterisatsning når du enda ikke har laget ditt første batteri? Altså, de har jo søren ikke engang produksjonsfasilitetene klare engang, så hva i himmelens navn er det alle disse menneskene sitter og gjør hele dagen? Altså, sitter de bare og spiller kabal? Ja, 400 personer tror jeg som sitter og flytter papirer, så vidt jeg skjønner. Selskapet har rundt 400 ansatte i Norge, inkludert innleide konsulenter. Og så står det også her at Freyr skriver at de har mottatt 183 millioner kroner i støtte fra Innovasjon Norge og Enova. Og i tillegg så har de da blitt lovet en lånegaranti på et mulig lån på opp mot 4 milliarder. Det er da ikke utløst dette lånet, men 183 milliarder, Christian, på et selskap som hevder å ha 400 personer i arbeid, som du sier ikke har fasiliteter og ikke har produsert et eneste batteri, og det er vel nå, det må vel ha gått 5 år, har det ikke det da? Ja, jeg vet ikke, men altså, dette er en finere form for trygd. Altså, jeg er helt sikker på at restaurantlivet i Mo i Rana har blitt mer interessant etter at du har fått hundrevis av mennesker som får lønn for ikke å produsere noe. Men altså, du kan kanskje argumentere for en viss samfunnsøkonomisk nytte der. Da. Du får liksom pengene ut i sirkulasjon, men det er jo helt meningsløst. Altså... Skal man ikke heller sette folk til å produsere noe reelt, da?
Jo, det hadde jo vært ønskelig det i stedet for å jage alle produktive bedriftseiere og kreative vesener som faktisk tjener penger og skaper arbeidsplasser ut av landet og inn i Schweiz eller et eller annet annet land. Det kunne jo vært en fin satsing. Det kunne jo også vært sånn som ble skrevet i en kommentar her om dagen. Altså, Norge kunne vært et paradis. Vi har alle forutsetninger for å være et paradis. Vi har olje og gass, vi har vannkraft, vi har fisk, vi har muligheten til å bygge industri til billig strømpenge, ligge i front i Europa på mange områder. Vi kunne ha brukt av disse oljepengene også til å investere, som du sa, Christian, i egen befolkning og i eget land, og gjort helt fantastiske ting. Men nei da. I stedet så jager vi rikingene ut, og så gir vi da trygd til de som synes at det høres fint flott ut, og kanskje lager et batteri en eller annen gang i fremtiden. Og så outsourcer vi styringen av landet til Brussel, Berlin og Washington, og så åpner vi døra og legger ut velkommenmatten for nazi-islam. Så der har du... Altså, hvor er det den røde linjen går for det norske folket? Altså, det må jo være ikke så lenge til, får vi håpe. Altså, hvor mye tull og tøy skal de egentlig finne seg i før de reagerer? Det forstår ikke jeg. Nei, det gjenstår jo å se det da. Det var jo kanskje ikke den mest positive og håpefulle avslutningen, men den er realitetsbasert, Christian. Ja, det vi kan gjøre er jo... Ja. Tenk tilbake på 2. verdenskrig igjen da, siden vi først har dratt den parallellen. Og nazisme da og nazisme nå, den gangen riktig nok med bomber og maskingevær, i dag med ideologi og en åndelig krig, kan du si, men nazisme da, nazisme nå. 2. verdenskrig så også veldig lenge veldig mørk ut. Tenk på den tiden da liksom Storbritannia var det eneste landet som stod opp mot Tyskland, som allerede hadde gjort store erobringer, og de fryktet jo å miste masse soldater ved Dunkirk. Altså, da så det mørkt ut, men ikke så veldig lenge etterpå så snudde jo krigslykken, og amerikanere kom med, og du fikk slag ved Stalingrad, så nazismen tapte jo til slutt, og nazi-islam skal også tape til slutt. Vi bare vet ikke helt hvordan handlingsforløpet vil utspille seg, men altså, når det ser så mørkest ut, så må man jo ikke miste håpet. Nei, det er helt riktig, og du som sitter og ser på kan jo bidra du også ved å sende oss et Vipps-bidrag på 638941, dele sendingene våre og ikke minst abonnere på document.no. Desto viktigere er det også at du sier det du mener og står opp for det som er riktig i dag, for vi er inne i en fase hvor det ikke... Ja, det er viktigere enn noen gang, kan du si, for vi vil ikke ha nazi-islam som styreform i Norge. Så enkelt og greit er det. Vi har nok med de råtne politikerne som sitter på Stortinget og karver til seg hele kaka, mens folk står i køen til fattighuset i et av verdens rikeste land. Så med det så takker vi for i dag, Christian, og så sier vi på gjensyn. Takk for det.